Velkommen til Anes lille yogaskole. I dag så tenkte jeg at jeg skulle gi dere en helt kort introduksjon om yoga og alle de fantastiske fordelene ved yoga. Jeg tenkte jeg skulle fortelle dere litt om pusten, som kanskje er det aller viktigste verktøyet vi har i yogaen. Og så skal jeg vise dere bitte litt utstyr som jeg bruker selv. Selv om jeg mener at man trenger egentlig ikke masse fancy utstyr når man skal gjøre yoga. Yoga kan gjøres hvor som helst, når som helst. Kanskje på en flyplass i Amsterdam, så dere ser min lille videosnitt fra i går. Yoga, det er en eldgammel tradisjon, mange tusen år. Og det er jo en grunn til at den har overlevd til i dag. Som sagt så er yoga et fantastisk verktøy, både mentalt og fysisk. Og først og fremst så vil jeg si at det handler om tilstedeværelse, det handler om fokus, det handler om å rette oppmerksomheten innover. Så yoga handler absolutt ikke om prestasjon, og jeg synes det er veldig viktig at man ikke sammenligner seg med andre. Jeg hører jo veldig ofte at folk sier, ja, men herregud, jeg kan jo ikke gå på yoga, for jeg er jo så stiv. Nettopp derfor skal du begynne på yoga. Når man begynner å praktisere yoga, må man ta utgangspunkt i seg selv, sin egen kropp, sin egen fysiske form, og så vil man ganske raskt merke at det skjer ting med kroppen din, både fysisk og mentalt. Yoga, det er for alle, uansett hvordan livsstadie du er i, uansett hvordan form du er i. Det handler bare om å tilpasse det til en selv. I yoga, som sagt, så er pusten et veldig viktig verktøy. De videoene jeg kommer til å legge ut, de kommer til å ha mye fokus på pusten. Derfor så tenkte jeg at jeg skulle invitere dere med på en liten pusteøvelse her og nå. Da kan dere enten sette dere sånn som jeg sitter nå. Jeg vet at mange synes dette er en slitsom stilling å sitte i. Så hvis du har et teppe tilgjengelig eller en pute, så kan du sette den under baken og bygge deg selv litt opp. Eventuelt kan du helt fint sitte på en stol også, eller legge deg ned på gulvet. Det er viktig hvis du sitter sånn som det her, at du sitter med ryggen mest mulig rett, så du unngår å henge bak på ryggen. Kom opp i kroppen, kjenn at du sitter og balanserer opp på sittekulene, og at du slapper godt av i skuldrene dine. Så kan du enten legge hendene dine på knærne, eller hvile dem i fanget. Og så kan du gjerne lukke øynene dine, og det første du skal få gjøre, det er bare å rette oppmerksomheten din mot pusten din, så at du kjenner at du følger pusten din med full oppmerksomhet. At du bare lar den gå helt av seg selv, inn gjennom nesen, og ut gjennom nesen. Inn gjennom nesen, og ut gjennom nesen. Når vi retter oppmerksomheten mot pusten, så får vi en følelse av å være til stede her og nå i øyeblikket. For mange så kan det være litt uvant å kjenne litt på pusten sin. Mange puster veldig overfladisk. Og da plutselig skulle begynne å puste dypere, kan være en liten utfordring. Så kan du etter hvert nå begynne å forlenge både innpusten og utpusten din. Sånn at de er cirka like lang.
Og hvis du nå merker noe du mest sannsynlig gjør, at tankene dine begynner å vandre, begynner kanskje å vandre om hva du skal gjøre senere, hva du gjorde i går, så bare går du tilbake igjen og retter oppmerksomheten mot pusten din. Den vil hente deg tilbake til øyeblikket. Denne øvelsen er veldig fin å ta med seg ellers i hverdagen også, hvis du merker at du har uro i kroppen din, hvis du merker at det topper seg litt, du kommer opp i en situasjon der du kjenner at stresset bare bygger seg opp, så gå tilbake til pusten. Rett oppmerksomheten din mot pusten din. Da vil du merke at det reduserer stressnivået i kroppen din. Du får økt konsentrasjon og fokus. Ok. Det var en liten pusteøvelse. Det finnes veldig mange forskjellige pusteøvelser som jeg også skal vise dere litt etter hvert. Jeg nevnte også at jeg skulle vise dere litt utstyr. Som dere ser så sitter jeg på en matte. Det er absolutt ikke nødvendig, men jeg tenker hvis du har planer om å gjøre yoga en del, så er det absolutt en fordel å ha en matte. Og hvis du har tenkt å investere i matte, så kjøp en matte av god kvalitet, som gjør at du lettere kan stå med hendene i matta uten å skli hvis du blir litt svett. Yoga er fysisk også, jeg lover dere at dere skal få svette litt også. I tillegg til det, så kan det være greit å ha en blokk. I noen øvelser så kan man komme litt lettere inn i øvelsen ved blokk. Yogastropp, det har jeg også. Det skal jeg vise dere litt mer senere, hvordan dere kan bruke den. Tusen hjertelig takk for at dere så på i dag. Vi ses snart. Namaste.